Kristoffer? Hallo! Er det en kjent person? Jeg vet ikke hva, det er så lenge siden jeg har vært her, for nå har jeg vært på sånn slankeklinikk, og jeg er så spretten blitt at det er helt utrolig. Boing. Ja, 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 ja. Det er autohopping i en tid. Nei, jeg har tatt av. Du kunne jo vært grei og lagt merke til at jeg hadde tatt av noen kilo. Du, jeg har synt, la merke til dette, men du har på deg sånn jernrustning som gjør at jeg ikke får sett magen. Ja, selvfølgelig. Ta den. Nei, så slank du har blitt, og du måtte sy ny dress. Ny dress også. Du har måtte mekke deg ny dressen. Ja, det har jeg. Men det jeg lurer på, som jeg tydeligvis overmekker meg, det er jo en ny seng, for jeg har jo tydeligvis ikke fått seng her. Ja, jeg tok også, altså nå skal ikke vi røpe hva vi skal gjøre sånn, men jeg har fjernet huset og bare beholdt kjelleren til vi har kommet noe lenger. Og det var bare fire senger oppe. Men hvorfor har ikke jeg senger da? Jeg vet, Petter, det var bare fire senger oppe. Det er ikke fordi ingen hater deg. Det skal være kist. Det er ikke det at jeg har sluttet så mye som at jeg ble hevende utørig. Men er det noen annen som glemmer det at de andre sengene her... Hvor er du enda? Der. Vær så god. De andre sengene her... Hvor har du lyst til å putte ut sengen din? Nei. Petter. Hva er det han gjør nå? No. Alright. Ok. Er det noen som merker... Se hva med dere heller. De andre sengene her, de har én kiste. Mens denne her sengen her, den har tre doble kister. Sitter du til kistene mine? Hvorfor har du tre doble? Hvorfor har ikke vi sånn science her? Der har vi science. Oi, vi har nok science. Det var bare fordi at jeg hadde det oppe i huset, og jeg har bare samlet så mye som ikke har sortert, så... Petter, jeg har samlet så mye. Han har bare hatt et slags automatisk kistesystem. Vær så god, her er det skiltene deres til deres to senger også. Hvorfor må jeg merke sengen min? Du må ikke. Vil du merke, så gjør du det. Hadde vi bare hatt et automatisk kistesystem. Ja. Velkommen tilbake til Zonen, alle sammen. Vi har byttet ut Eides for Petter. Jeg føler at føler dette her... Ja? Kunne du komme her to sekunder? Jeg skal bare spørre om noe. Hva er det nå? Ok. Ja. Du er jo bare tåpelig. Du er jo bare... Gå ned da. Oh no, I fell over a joke. Dan og Slate er uten internett, som alle vet. Petter, hva skjedde i Sonolini siden du sist var her? Nei, jeg ser jo at dere har kommet litt lenger på rådhuset som jeg har funnet ut. Hvordan skal det se ut? Ja, Charlotte har gjort en heidundrendes fantastisk jobb der. Og så har vi mekket stall her borte. Som da er til alle hestene vi har samlet. Så du må jo finne deg en hest og dra den inn i stallen din som er her. Jeg har jo gammel svarten, trodde jeg. Hvor er den da? Det er en kvite en som heter gammel svarten. Det var den første hesten vi hadde. Ok. Den er ikke her. Da vil jeg ha denne her. Her! Lekent. Vi må finne en sal til deg om, men det har ikke vi enda. Men ok, hva heter din hest? Riding. Dette er Hilgrinia, hører du. Dette, Kristoffer, er hesten. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Kjenne hesten. Du kan være glad du ikke valgte han her, for han her heter Stadrit. Det er fordi at han er Stadritsekk. Jeg jobbet med han hjem så mye som du aldri, ja... kan tenke deg. Så aldri sett det på han. Han pleier vi ofte å bare dytte bort i hjørnet her. Neida, han skal få en sadel en dag han også, men det får bli for folk som har lyst til å ha et eventyr. Jeg, ja. Skal du fortsette å hoppe etter haren, eller skal du komme og spille? Ingen vet hvor haren hopper, så jeg kan... men jeg vet at en tid hopper av seg selv. Petter! Petter? Yes. Petter? Yes. Petter? Yes. Petter? Yes. Petter? Hvor er du? Yes. Han er oppe på trærne. Jeg klatrer i trærne. Ok, så hva skulle du si nå, Linn, eller skulle du bare rope på Petter? Du, jeg lurte på, kan vi gå og se på huset til Petter? Kan vi gå og se på huset til Petter? Hvorfor det? Okay. Hva er det som skjedde i huset til Petter? Jeg vil bare se på huset til Petter. Kan vi? Det har jo skjedd noen ting i huset mitt. Å nei, ok. Det er det minste huset, og uten tvil det kjipeste. Nei, det er det som er mest hjemmekoselig. Jeg tror Kristoffer tenker at mitt hus er det kjipeste huset. Oi. Nei, det er ikke noe som Petter sitt. Det er hytten. Når vi skal dra på hyttetur, så drar vi til Petter. Der er det ingen vis å gå. Der er det bare kloakk og sånn. Ja. Så,
Idiot fight! Ok. Mens dere holder på med det, så må vi sikkert ta oss og legge oss til å sove. Ok. Å, det er kort vei for meg. Og mens vi gjør det, så kan vi snakke om hva vi skal gjøre i dag. I dag så tenkte jeg og tenkte, hadde jeg egentlig planer om å begynne å bygge et lite hus som jeg har sett for meg i design. Eller når jeg sier sett for meg, så betyr det at jeg har rappet det fra internett. Men begynner å bygge noen hus. Men jeg klarte å miste all kvartsen jeg hadde grabbt. På en enkel og fin måte, og bli sprengt av en creeper mens jeg sto og craftet det. Så ble det borte. Ja, borte vekk. Derfor skal vi, Petter, vi skal fikse på den feilen. Vi skal gå og hente masse kvart i dag. Yay. Det, ok, så dere tar tur til Nether. Nether! Da tror jeg skal ta oss og fortsette på parken og veiene her, og lage ut i alle husene, og litt landscaping, som det kalles. Ja, men litt manscaping, mens du gjør. Ok, nå er det... Setter opp skilt her. Arbeid pågår. Så da vet dere det at da må dere være forsiktige her. Dette er en arbeidszone akkurat for øyeblikket. Det er godt å ha på deg hjelm, Petter. Sånn liker jeg å se. Armor. Jeg skal ta og så giddy opp til turen vår, Petter. I approve of design. Åh, jeg kan jo jogge. Ok, så... løpebanen her. Jeg tror, vi diskuterte veldig mye siste gang om denne sirkelen var for stor eller ei, men jeg tenker jo litt som så at ok, kan jeg spørre deg om en ting? Mens du jogger opp, Petter, og mens du er nede i kjelleren din. Spør du? Jeg spør. Det er snart en runde, Petter. Skal midten i sirkelen her bare være en park? Eller skal det på mange måter gå en vei rett gjennom midten? Som blir på mange måter hovedgaten i Sonolini. Nei, jeg synes park. Bare park? Ja, vi skal ha en del andre hus. Vi skal ha en del andre huser, men skal de bare stå langs med kanten på denne her? Det må være en på innsiden her også, tror jeg. Så ikke det ser helt... Ingen har sluttet! Len, hva var din tanke på dette her? På hva? Hallo, mitt navn er Linn. Jeg er verdensmester du har etter. Du vet hva, jeg driver pakker faktisk til Neither, så... Jeg tror faktisk at jeg skal gi Charlotte rett i at jeg liker at den ringen må være mindre. Ok, nei, men så bra. Da fant du ut av det selv. Det er en tid nå, Chris. Med autohopp. Prepper du for... Du er klar for Neither, du? Hvem er jeg? Petter. Min tanke, Chris, er at det er ingen vits å gjøre seg forklar for Nether, for det er så kjipt når du muster alt. Du forbereder deg for det? Yes. Du regner med at det skjer? Jeg er kanskje den beste på hele zonen til å gjøre minst mulig. Nei, er du det? Ja. Jeg synes jeg er ganske flink, jeg også. Føler du at du... Må du bruke mye energi nå på å... Hva skjer med beina dine? Bruker du mye energi nå på å... på å bare stå her? På ingen måte. Eller er det noe i hvile-modus? Nå er jeg i dvale. Nå er du i dvale. Creeper-dvale. Kan jeg skru det på? Sarkastisk kommentar! Ok, greit. Petter, jeg har tatt med mat. Men det er ikke som jeg har tatt med nok mat. Jeg har med meg 7 steaks og et stykke brød. Veldig bra. Jeg har 26 brød og 7 steaks. Ja, da er vi jo... Ja, så har jeg et steinsverd, en hakke, så jeg må kanskje ha en hakke til, eller tre. Jeg har en diamanthakke, og et diamantsverd, og en jernspade. Se, ja, bilen okay. Til dagen kom til jo. Ok, men greit, da har vi det da. Da går vi. Ja. Er vi det skjen, everyone? Er det blitt kveld igjen nå? Jeg vet ikke. I nedre er det alltid natt. Jeg står med portalen. Her er du, jeg fant deg. Kristoffer? Ja. Skal du stå her og vifte farvel med sånn hvitt lommetørk til oss, eller? Det kan jeg gjøre, vet du. Det kan jeg gjøre. Lykke til. Må hell og lykke være med dere. Og kom tilbake med masse av det hvite. Og må dere ikke dø. Ok. Bye-bye. Neither. Er dere kvarts igjen her inne da? Jeg vet ikke. Jeg ville anbefale, hvis dere vet hvor vi gikk når vi skulle til Valde, så ville jeg anbefalt å ta den veien der. All right.
Gikk vi ikke ned trappen da, når vi skulle til Valde? Jo, helt ned til lava, ned den trappen der, og så må du ta, når det kommer ned, så må du ta 180 grader til høyre. Det går ikke an. Det går ikke 180 til høyre. Jo, men det må, oi, det må gå mot rundt høyresvingen. Og så er det her? Ja. Æsj, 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 følge veien. Det var nider du bort der. Jeg står her og lurer på om hvordan vi skal gjøre dette her, folkens. Åh, her husker du at du er forbi en gang. Det var heilig. Først skrek jeg. På en måte så tror jeg at jeg gir Charlotte rett, og så bare tar vi og knuser sammen alt dette her. Hei hå, hei hå, og Petter og de skal gå. Til Valda er vi på vei og gå, hei hå, hei hå, hei hå, hei hå. Hei hå, her er den Matrix-glasshullen nå. La la. Ok. Race you. I'll race you. Oi, hopper du. Haha, du stoppte. Tabbre. Jeg måtte se om jeg bare løp mot meg selv, om du bare sånn... Utsyking, vet du. Skal jeg gå her? Skal jeg gå her? Jeg ville gått der, for det var ingenting der, så jeg hopper gå. La, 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 la. Petter? Ja? Har du noe å fortelle fra Spania? La meg ta dere med på en fortelling som sier noe om hvor lite det går an å gjøre i løpet av 14 dager. Ja. Det kan best beskrives i... Det høres ganske travlt ut. Antall bokser med Cola Zero og Fanta drukket. Ok. Jeg har jo ikke gjort noen ting som helst. Ingen verdens ting. Nei. Ikke en dritt. Vi har spist mat, og så har vi drukket drikka, og så har vi solt oss, og så har vi lest bøker. Petter, jeg ser. Men jeg regner med det at fint vær. Det har vi. Det var en dag hvor det kom 10 dropper regn. 10 dropper? Terrible. Ja, helt forferdelig. It was awful, Kristoffer. Ghastly. Oh. Petter, jeg synes det er synd i deg. Ja. Ja. Men så deilig. Det er jo godt å lade opp litt batterier, da. Det er det. Send den. Sjekk nå. Nei, Petter. Nei. Petter, hva har du gjort? Hva da? Han tåler det, han. Han bare svømmer, han. Gjør han det? Ja. Åja. Rett frem eller til høyre? Rett frem eller til høyre? Jeg tok til høyre der. Og så kommer dere da til en øy. Som jeg og Dan begynte å grave ut litt kvarts på, men vi kom ikke så langt, så der er det fremdeles masse igjen. Jeg synes rovdriften som foregår i Nether er egentlig dårlig bilde av hvordan verden skal utnyttes av Minecraft. Men det er så sykt store mengder du må ha for å ha den kvartsen vi trenger for å bygge Sonolini, og det er bare slik det er. Akkurat, ja. Spoken like a true sør-amerikansk president. Ja. I don't know. We need these materials, we got these resources, and we need to use them. Hvor gikk du, Petter? Jeg har en tro på at deres opplevelse i denne episoden her er litt mer innholdsrik så langt enn min. Petter! Hva er det? Hva gjør vi nå? Gjemme oss, da finner noen andre å jakte på. Forhåpentligvis lager noen sin personen ganske snart. Jeg tok med deg en bue, sant? Nei. Nei. Jeg har to string da, så hvis du har noe treverk, så er vi nesten der. Jeg har treverk. Da mangler vi bare en string. Er det edderkopper i Nether? Nei, det er bare netherkopper. Det pøns, Petter. Det pøns. Derfor er vi venner. Åja, ok. Da slutter jeg. Du, Petter, spør hva jeg har gjort på så langt denne episoden. Hva er det? Du har sikkert sprunget sirkler, eller vurdert om du skal ta vekk sirkelen. Jeg har hogget stein. Ja. Jeg ser, Petter, her. Jeg ser her. Ser du glaude stein? Ja. Nei, jeg ser... Se der, du! Er dere kommet til the rich lands of quartz? Nei, ikke enda, men der er noe quartz. Jeg hogger ned til deg, Petter. Forløpig synes jeg denne autohoppingen var tålig greit. Da har du jo vært forløpig fornøyd med den. Ganske han av i kontrollen. Det har ikke sammenheng med at jeg er en lat liten mann. Du er fornøyd med alt som kan bli gjort for deg, du. Automatisering er en stor venn av meg. Hvis du kunne ha trykket på automatisk hold inne W-knappen, og gå fremover, og så bare du bare styrte den. Tell me more about this. Hadde du brukt det? Ja. Ja. Kanskje, i hvert fall. Hva er det nå, Linn?
Ja. Ah, jeg hørte knirkingen av den der dumme dyret igjen. Hvor gikk du? Jeg gikk opp på haugen til siden for det du fant. Ja, jeg ser deg. Aha. Ok, kanskje ikke det var helt ideelt det der autohoppingen. Opplevde du noen utfordringer med det nå? Ja, det er noen som skal sånn forsiktig traverse en kant og sånt. Han bare, ja, hoppidoppidoppidoppi. Ja. Ja, den er ikke noe smart. Han ser ikke på omgivelsen din når man skal være forsiktig og ikke hoppe eller hoppe. Det er bare, jeg ser kvarts. Sånn, you wanna jump? Let's jump. Enderman, hvis ikke de holdt det i Nether. Jo, i de nye updatene så kan de det. Oi. Here goes the neighborhood. Skal du kjempe mot noe nå? Nei, nei, nei. Men bare når Netherrunner flytter inn, da synker boligprisene. Ok, så jeg skal ta dere med nå, seriene, på den natt, ja. Super. Kan dere logge ut, så kan jeg ta oss og sove. No. Oh, jeg hadde tenkt å lage beautiful landscaping-montage. Må jeg jobbe gjennom natten, altså? Ja. Ja, nå er ikke Dan her. Det er jo bare han som sitter den der nattjobbingen. Ja, det er sant. Du er jo udødelig med etter rustning som du har. Jo, men jeg vil ikke bli forstyrret med å... Men på dagtid så kommer det bare sånne Jehovas vittner og sånn. Det har ikke vært så mye av det her i Sonolini. Åh. Oh. Det jeg tenkte også si, det var... når jeg får drept den zombien her. Yo, yo, står i ro så jeg kan treffe deg. Hvorfor knurrer disse pigmennene til meg? Jeg liker ikke trynet ditt. Jeg er ikke en fan akkurat av det. Ok, så... Min idé her, folkens, det er jeg lagde en stor sirkel med tanke på at det skulle være en park, men så glemte jeg at vi skal jo ha en del hus og diverse sånne ting også inn her. Sonolin må være litt sånn bygd. Jeg tenker vi skal ha et sted hvor vi kan liksom ha den lokale matbutikken hvor det ligger masse mat, kanskje, og kanskje et sånn egen våpenbutikk, sånn, eller våpenhus til Blacksmith, hvor vi kan gå og plukke opp våpen. Grendahus kan vi ha. Hva sa du nå? Grendahus. Ja, så vi kan ha konfirmasjon her også. Ja, vi må i hvert fall bygge det litt. Så det jeg lurer litt på nå, det er om vi skal, denne gaten her blir jo hovedgaten, om den da skal gå innover, nå bygger jeg med dirt bare for at det skal gå fort, og jeg kan vise dere. Om den bare skal gå pretty much rett frem. Petter? Ja. Marco? Polo? Jeg er da rett på til det som er valen. Åh. Så der, da kommer den gaten til å gå bare rett frem, sånn. Så mye kvarts. Mm. Shower me. Og så, i midten her, jeg tror jeg tipper det var dette her Charlotte egentlig ønsket, så har vi en liten sirkel. På mange måter en... Hva heter det? Fontene. Fontene. Et fossefall. Akkurat som en fossefall. I midten. Så. Og så går den ene veien da ut herifra. Det gikk bra. Det gikk bra. Ja. Tulle som vi pleier. Ut sånn. Og så går til slottet. Det er våken uten å måle på her din. Du vet hva? Man blir faktisk... Åh, så varm og god av å jobbe ned. Og en borto her. Det er bare nydelige veier jeg lagde nå. Så blir det sånn, og så kan husene stå inn i midten her, langs med veien. Irriterende med alt det der skvipet som skulle komme etter meg nå. Jeg har en sånn fast utsiktsplass over Sonelinje, det er oppe på treet her, når jeg skal drive oss og se over min landscaping. Så forløpig ikke har, jeg har egentlig ikke kommet noe som helst sted, fordi, med det, fordi jeg... har jo bare tatt det bort. Wow, dette ser ut som en sånn crop circle, det er noe. Sånn alien lagd i... Ja. De har vært der alt. Ser egentlig ut som et sniper-sikte. Any hoo-ha? Så sånn tenker jeg at det blir. Jeg støtter det. Du støtter det? Jep, jeg står og ser på det du gjør nå. Men jeg lurer jo nesten litt på om den sirkelen likevel skulle vært der, at husene blir sånn inni der, og så blir det en liten fontene der, og så blir det også en vei på utsiden. Kanskje det, kanskje det, kanskje, kanskje det, kanskje, kanskje, kanskje. Interessant. Jeg hatt, vet du hva jeg ikke liker? Det er når jeg kommer til disse episodene her, så hadde jeg en plan, og så innser jeg, nei, la oss bytte med en gang. Da blir det sånn, mye episode bare går bort i sånn tenkegreier. Det er så mye gøy. Jeg får ikke også tenke så sent. Hvor mye tenking har dere gjort i denne episoden? 19. Masse. 19. Det er jo ganske høyt tall da. Ja, det er høyt tenketall. Det er høyt tenketall. Len, du da? Ingenting. Ingenting. Da har jo Petter gjort alt.
Men jeg ser ikke Petter, så da... Om du er litt redd nå. Nei. Jeg er litt suttret, jeg. Ja, men hvor gikk du da, Lin? Jeg vet ikke, jeg bare krysset et sted, og så forsvant den alt inn hit. Ok, men da må vi prøve å finne tilbake igjen da. Jeg har ikke peil på hvor igjen jeg er der, så det er jo greit. Nei, jeg tror ikke jeg kom derfra. Jeg hører den der, hæ? Jeg har hørt den. Gjør det? Ja, men du er ikke vi så langt under hverandre. Da kan du bare fortsette med det du holder på med, du. Ja, men jeg vil først bare vite at jeg har veien tilbake igjen. Er det her da? Dette veien tilbake igjen? Hvor mye kvarts har dere skaffet dere? Vet ikke. 64 ganger 2. Nice. Jeg har da 64 pluss 9. Ja. Aha, du fikk ban? Ja. Ja. Jeg fikk en nice. Vi fortsetter meg i deg, Petter. Vi har jo sendt våre to beste kvartsgravere. Så vi forventer store resultater, selvfølgelig. Ja. Ok, Petter. Du og Petter er jo det. Jeg er best på kleigraving. Det er det jeg er best på. Det har vi gjort litt av i vårt liv. Jeg ser nå Netherrack. Jeg ser litt sånn pigman. Jeg var jo så sikker på at jeg visste akkurat hvor jeg gikk. Der er Enderman, så da er jeg jo ikke så langt vekk på det som var i starten. Hello. Dette blir til at neste episode blir en sånn rescue mission hvor jeg må komme og hente dere. Altid 50-50% sjanse for deg, Kristian, noen går inn i Nether. Jeg ser nå en lavastrøm som renner nedover Netherrack. Sånn veldig liten lokal. Nei? Veldig lavt under taket her, jeg. Ja, men her er det veldig lavt under taket. Så jeg tror vi er i samme område. Ok. Ser du sopp? Ser du pigmans? Jeg ser pigman. Jeg ser ingen sopp. Jeg ser litt glowstone. Jeg ser... Jeg ser Enderman! Ok. Stå da, stå der. Vær med Enderman. Så kommer jeg tilbake til den Enderman som jeg var med. Åh, han brommer til meg. Yes, hei Petter. Du vet at når du står på huklin, så er det ikke så lett å se deg. Nei, det tenkte jeg ikke på. Jeg bare gjemte meg for Endermanen. Men husker du hvor vi kom fra? Var det her nede, eller? Ja, så her er jo den her. Ja, det hjelper ikke meg så mye. Jeg husker ikke om jeg gikk forbi den jeg sa, kan vi jo. Jeg er ikke helt sikker på hvor vi skulle. Jo, for her, altså, vi så den her glowstone, men... Skal vi se. Jo, vi skal... Over haugen her. Det jeg lurer på fra dere seere, det er, hva har dere lyst at... hvilke der har dere for Sonolin i? Kanskje garanterer at vi kommer til å implementere det, men det er veldig gøy å få litt input. Vi har noen tanker. Vi har som sagt å bygge litt hus og et sentrum midt her, og etter hvert så må vi kanskje ha en liten sånn brygge med diverse sånne ting, og bygge utover selvfølgelig. Og så må vi også tilbake igjen og så bygge ferdig veien mellom oss og zonen sentrum. Og der kommer det også til å bli bygd masse let's plays. Altså, når vi sier dette her, så kommer det til å ta tid. Det vet vi er klare over det. Fordi... vi er ikke creative, sånn som vi er i Swagtown. Der kan man bygge ting mye fortere. Så hver let's play, det fikk vi opplevd med Hot Food, tar jo mye, mye lengre tid enn det man først antar. Men, det er viktig å ha litt planer. Men mitt spørsmål er litt sånn, skal vi dra på noen sånne reiser, sånn som for eksempel, skal vi finne oss en dungeon? For eksempel. Hvor vi kan finne dette library og noen spesielle kister og sånne ting, dra med enderpearls og prøve å lokalisere det. Det er dungeon det heter. Jo, det er dungeon det heter. Skal vi dra til The End, for eksempel? Og så videre, og så videre. Disse tingene må jo dere være med oss og bestemme også. Så skriv i kommentarfeltet hva dere ønsker å se fremover ifra oss, og også ideer til Sonolini. For dere som ikke har fått det med dere, så er tanken vår med rådhuset at det kommer til å bli en kjeller der med det sorteringskistesystemet som vi bygde borte mot zonen. Bare fullført det, så vi har ikke flyttet det enda, så det er der borte. Men det blir flyttet bort her etter. Hvor gikk det nå da, Lin? Svingt rett bak deg. Litt høyere. Nei, ikke så mye. Ser ikke meg. Rett over flammene der, rett frem. Rett frem. Det er langt der borte, så du. Ja. Oi, det er sånn her hoppetask.
Hoppetask. Det er sånn hoppetask her, Petter. Magma Cube, er det du prøver å si? Ja. Oh, ta de. Ja, jeg er på vei. De har lyst på det, de kan... Å, her er det en vei. Her har det vært mennesker. Vi må få noe brua igjen, Linn. Au! Ikke ut i loven, da. Da tenker du det leger. Nei! Slutt å lande på meg, ja. Hazza! Soa! Får vi se sånn... Midten av midten sentrum, det blir jo her det. Det er jo senter. Fikk du noe av de? En. Ah. Du, her er en bro, Petter. Jeg tror vi kom herfra. Ja, vi kom enten herfra, eller så er det videre feil vei. Men det er ikke så nøye. Så vet vi i hvert fall hvor vi er hen. Ok. Så da er spørsmålet din. Hvis vi skal huske hva vei vi går, så bør vi legge ut noen brødsmuler. Jeg har 24 brød. Ja, ikke så fysiske brødsmuler, men noe cobblestone brødsmuler, for eksempel. Mm. Men hva vei skal vi gå? Skal vi gå så i lende? Ja, gå så i lende. Brødsmule. Brødsmule. Alright. Brødsmule. Jeg lurer på, er det tid for en brødsmule snart, kanskje? Brødsmule. Ja, men du kan ikke begynne det. Du vurderer om du skal snu nå, Linn. Nå brødsmule på oss denne veien, så nå får du bare gøtse på. Nå brødsmule der. Og så en her. Se her, vet du. The land of opportunity. En kvarts der oppe. Oppe i veggen der, eller mange. Jeg får ikke så mye risikotillegg at jeg har tenkt å hente de. De oppi der? Kan man øke lønnen deres for at dere skal gå for... Ja. Nå er jeg akkurat ferdig med lønnsforhandlingene mine. Det er derfor jeg jobber ikke så lenge, men... Finner man kvarts hvis man bare liksom bare går inn et sted? Kan du se, eller? Ja, jeg tror det. Ok, greit. Bare sjekker jeg. Vi har revidert også hva som er lov å si mens du er borte. Så. Ah, okay. Det er en god del ting som er blitt puttet med i ordboken som er lov å si nå. Ah, ja, så bra. Ja. Greit for meg selv når man har vært i Spania. Men du, dette var spennende. Vi har funnet kvarts. Jeg har nå gjort det om, og jeg har 18 blokker. Ja. 18 blokker. Yes. Så en episode, jeg har 18 blokker. Så hvis jeg vil ha... Nei, det mine, Petter, hadde jo mye mer i sted. Ja, jeg har sikkert 20-25 blokker. Ja, i alle fall. Så hvis vi trenger 500 blokker, hvor mange episoder snakker vi da? Mye off-cam-jobbing. For din skyld. For din del. For meg og Charlotte? Ja. Ja. Men... jeg tror vi kommer til å fortsette med dette her, så... Vær med. Kom tilbake igjen. Ja, kom tilbake. Det der går ingen uttaling. La meg nå i hvert fall forlåte oss bygge ferdig akkurat senter... Bygg ferdig, Kristoffer. Sentersirkelen, sånn heter det. Sentersirkelen. Offisielle sentersirkelen. Så kan jeg gå opp på høyden min, opp i treet, og så se hvordan det ser ut. Jeg har forresten, jeg har startet et anleggsgartnersfirma. Ok. Zonen, som heter Petters anleggsgartnersfirma. Ja, hva kan du gjøre? Nei, vet du hva? Vi har faktisk fått inn et brev fra administreringsstyret innad i kommunen. Ja. Altså zonen, kommune, bydel. Ja. Og det utsiktsstredet, det er det faktisk fellingslapp på. Nei. Men jeg fikk jo godkjennelse for 2 uker siden for ja, å ha det. Ja, men det var under de gamle reglene. Nei, nå kødder du meg. Dette var ikke med i det hele tatt i forhandlingene. Nei, men som sagt, det var forrige regler, og da, nå når det har kommet nye regler fra samhandlingsdepartementet innen de zonen, så er det nok dessverre felling. Greit. Men så det treet siden av det kan stå, sant? Ja, er det et bjørketre det? Ja. Er du sikker på det? Ja. Helt? Det er faktisk det. Ja, ok. Det var synd, for jeg mente det måtte være furu, så det var dumt. Ok, men da har jeg et furutre ved siden, så det går også bra. Ja, men det må være bjørketre. Det er et veldig innviklet reglement. Okay. Dan, siden ikke ditt hus har noe departement som kan kreve sånn fjerningstillatelse av det, så kommer jeg til å bruke ditt tak nå.
til å være utkikksposten for midten her nå. For tydeligvis skal hele den skogen her fjernes. Men... Det er bare de trener som du sto i akkurat nå. Ok, akkurat nå. Nettopp, jeg skjønner. Det jeg skulle si var, for de som ser min vinkel, så jeg ganske fornøyd. Den ble litt firkantet, og så tror jeg skal lage en tre i bredden. Men så blir det et eller annet statue, fontene, Petter-statue, kanskje midten her. Oi! Det synes jeg. Nei, på ingen måte. Det synes jeg. Nei. Bolagt, bolagt. Og så må vi bygge opp noen hus. Neste gang så har jeg lyst til å begynne å bygge opp hus, hvis dere har noen kvarts til meg. Kvarts, vet du hva? Jeg kan nå meddele at jeg har hele 26 blokker. Nei. Nå fant jeg en kvarts som var skilta, som heter, denne kvartsen heter Danny Boy. Kult! Ja, det er min, det er min det. Det er helt riktig har det. Har du funnet den? Ja, ja, ja. Den må ikke du ta. Nei, det står det. Det er ikke lov å felle den. Nei, den er ikke lov å felle. Jeg trodde ingen skulle finne den. Men du fant den, Petter. Jeg snoffler over deg. Ja, ja, ja. Jeg har funnet, jeg har kommet til kvart heaven, jeg bare sier det. Ja, ok, men har du lagt ut brødsmuller da, så du vet hvor du er igjen? Nei. Nei, sant. Hva skal du ha? Rescue mission er neste soldat. Come save me, Petter, help no. me! No! Tusen hjertelig takk for at dere så på, og alle sammen må dere ha en nydelig dag videre, og husk å følge med på solen neste gang, når vi gjør noe sykt spennende, nemlig bygget. Fra Nether. Vi kommer til å bygge en liten stund fremover nå, tror jeg ikke det? Vi får se. Tror det. Jo, tror det. Ha en god dag! Ha det nydelig! Hejdå! Ha det!